Programmet presenteres av Steinkjer Bygg for fremtiden, Grande Entreprenør, Veidekke og Steinkjer kommune, åpen, lys og glad. Det var jo, det sto jo et bygg bort på her i atleten, vet du. Det sto jo her, så det ble jo revig. Så var jo området var vel omtrent høgda på, det var vel sånn, litt med fall og sånt da. Men vi er jo så gift nå at det er jo, det er dumt at jeg husker på det, men jeg tror det er rundt 10.000 kubikk masse som er utkjørt serska. De er på rette alt det fundament. Hvordan ligger vi an på det? Nei, vi ender opp å gjøre oss ferdig med avretningen her nå. Ja. Ja, jeg ser ikke for meg, jeg finner i tegninger, men dere har dere kontroll på dere. Jeg skal våte min smule om alt dere er. Ideen om et nytt kulturbygg på Steinkjer har eksistert lenge. Prosjektet har sett mange ulike faser. Grunnideen startet med et galleri i Veidemannsgate for kunsten til Jakob Veidemann. Senere ble det også sett på muligheten for å flytte biblioteket fra Dampsaga, og det ble da i starten av 2010-tallet bestilt en mulighetsstudie av kommunen for å se hva tomta mot elva kunne brukes til. I spissen av dette prosjektet var Atle Romstad, daværende RG-prosjekt, Stein Storskjul, kulturutvikler, og Arnold Grøttum i praksis arkitekter. Og det skulle ta noen år før vi kom hit vi er i dag. Her er den aller første mulighetsstudien som er laget. Der har vi har utviklet enkle skissemessige planer, situasjonsplan. Her er presentert i 2012. Men det her er kanskje resultatet av det vi startet med i 2010 da. Så det har gått litt i bolka. Så det er sånne prosesser som det er, det starter jo ofte med en behovsanalyse og romprogram og så videre. Og da får man en formening om hvor stort det kan bli, hvordan alle funksjonene skal fungere i lag, så noe sånn funksjonsdiagram og alt sånt. Og vi må jo ha tidlig gang også se på økonomi, for eksempel. Så det er jo en lang prosess der å få knådd der ihop, da. Det er jo et sånt prosjekt, det er et voldsomt puslespill. Det er mange prosesser som har foregått da, underveis i prosjektet, eller relatert til prosjektet. Men at det var et behov for å oppgradere kulturtilbudet i byen, det begynte å bli ganske åpenbart. Her er tegninger fra den mulighetsstudien som ble levert i mars 2014. Vi ser jo her at det er jo litt samme konseptet da. Så det minner jo veldig om som det er blitt nå. Her bortpå så er det jo tegningene som fasadetegningene da, av modellen. Og det er tegningene her, perspektivene her, de tror jeg selv veldig godt, som gjorde at det liksom ble entusiasme rundt prosjektet. Plantegningene der er jo på en måte modellen som da manifesterer seg i en sånn visualisering. Da. Men her på det stadiet her jobbet litt med at disse byggene på en måte skal ha litt forskjellige uttrykk, så at det fikk en litt annen rytme enn det vi har lagt opp til nå. Da. Nå er det en mer enhetlig bygning fra hele veien nedover. Og så er det litt annerledes, for nå jobber vi jo nå med det nye forprosjektet, så er det jo jobbet med kultur i alle ledd, liksom. Hele huset er fylt med kultur. Så grunnlaget for sånn som prosjektet ser ut i dag, det ble jo laget da i 2014, kan du si. Men den gangen var det et skjær i sjøen. Det gamle post- og telehuset fra 1950 som nå hadde Telenor som leietager, og nabobygget i Strandveien 4. Under herre bygget ligger det millionvis av kabler. Herren kunne flyttes på, men det ville bli krevende og kostbart. Det var nesten umulig å få Telenor ut.
De hadde evigvarende leiekontrakt. Og det er et knutepunkt da, for trafikken av data og telefoni fra Sør-Norge til Nord-Norge her. Så de skulle ha 50 millioner for å flytte ut av. Arkitektene la dermed fram ulike alternativer. Alternativ 1. Her ville Telenor-bygget og Strandveien 4 bli revet ned, og det ville da bli satt opp et nytt eget bygg for Telenor ved siden av Kulturhuset. I alternativ 2 var forslaget å flytte teknikken til Telenor inn i Strandveien 4. Den delen av bygget ville da bli bevart og spleisa sammen med Kulturhuset. Det her forslaget her lanserte jo vi for å få ned kostnader. Men kommunen likte ikke, ja. De syntes det var for gærlig å lette Strandveien 4 stå. For det var jo ikke akkurat noe vakkert bygg da. Så de så for seg at det skulle være litt finere enn det. Så derfor ble det her alternativ 2, det ble skrinlagt. Kommunen var klar i sin tale. Alt måtte bort. Derfra startet prosessen med å utarbeide et forprosjekt. Men i 2019 kom den store bomba. Leietagerne ville ha trengt lang tid på å flytte ut av bygget. Dette ville ha ført til forsinkelse av byggestart på i verste fall 2 år. Vi kunne ikke ha utsettelse på kanskje 2 år eller 2 år. Det var håpløst og færre. Så vi drev og klødde oss litt i øvrige, og hva gjør vi nå? Så da letet vi opp igjen det skisseprosjektet alternativ 2. Der vi lot Strandveien 4 ligge. Og med det løste de floken. Telenor kunne flytte teknikken sin inn i Strandveien 4, og de millionvis av kablene i bakken kunne ligge i fred. Men ulempen var at vi måtte bygge om hele prosjektet til å la Strandveien 4 få bli stående og bli en del av nye kulturhusprosjektet. Og ingen som vil legge merke til at jeg tror at Strandveien 4 står der når det blir ferdig. Den blir innbygd i huset med nye fasader og nytt utseende. Det har jo vært mye, det har jo vært et hodebry med å beholde det, kan jeg si. Ja. Måtte å finne riktig bruk av bygget, kan jeg si, og hva er det som er inne i veggene. Mm. Men det er jo veldig artig å kunne gjenbruke bygget. Ja, det er artig. Det er det. Det har dukket opp litt småttere underveis, men alt lett seg løs så langt. Det. Det er jo fra DDE, var her på konsert og skrev autografen sin. Det er jo ikke et bygg bare med 2 etasjer, liksom. Det er jo masse mellometasjer, mange forskjellige nivåer på dekkene. Så det er på en måte å finne... Det er særlig i den gamle delen der, så har vi mye forskjellige nivåforskjeller, og det er om å få trappe og trapprom til å gå opp. Da. Ja. Men det har løst seg det så langt. Jobben med grunnarbeid og utomhusarbeid gikk til den Steinkjer-baserte maskinentreprenøren Odd Einar Kne. De ansatte har vært i full sving siden våren. Vi har begynt da i april med å tilrettelegge grove og midlertidige kloak opp til brakryggen. Fjerning av tre og heller som skal fjernes, kantsten. Så begynte vi med omlegging av vatten, en ganske stor vannledning som går nedover Jakob Wedemanns gate her. Som måtte flytte ut, for han gikk her vi står i dag nå. Så den legger lenger inn da, imot brakryggen. Også ble det jo utdraging av tomt, ja, utgraving av den. Klargjøring til spunt. Og så har vi grevet nytt vann- og avløpsanlegg fra Strandveien oppover. Lykkes å sette en del kommer forskjellig ned mot elva. Så vi har haft en bra jobb med å flytte og senke kabler og fjernvarmerør langs elva. Vi er jo mer utomhus etterpå med kommer og belegningstein og heller og planter og forskjellige. Ikke ferdig riktig ennå.
fyller pukk inn mot muren og så legger seg et renstrør, og så fyller vi mosser mot etterpå. Så vi skal jo på selskap hvert terrenget her. Hvor mange kubikk kjørte, masse vi kjørte bort, jeg husker ikke på det, men er det, vet du, husker på det du? Ja, i overkant av 10 000 kubikk, tror jeg. Jeg tror det var nesten 16 000 tonn. Så det stemmer bra. Og på det var det mange kubikk med forurenset? Det var ca. 3 000 tonn med forurenset, tror jeg, til Verdalen, med klasse 4 og 5 også. Nå plasset fant vi blant annet gammel fylling fra krigen. Midtet på det gikk jo som klasse 4 og 5 til Verdalen. Ellers så var det at det er høye verdier av bly og sink og forskjellig sånn. Men før Veidekke og Grande startet betongstøpinga og kneet kunne begynne med grunnarbeidet, så måtte gjøres miljø- og grunnundersøkelser på tomta. Den jobben ble utført av geoteknikere ved rådgivningsselskapet Multikonsult i Trondheim. Nå er vi på vei ned til laboratoriet på kontoret vårt. Her er da de undersøkelser de prøvende tatt opp i felt. De ble analysert på laben her. Hei Anders! Hvordan går det med? Klare dager? På laboratoriet på Sluppen gjennomføres alt av tester som må til for å gjøre riktig analyse av grunnforholdene på kulturhustomta. Alt fra styrke- og belastningstester til full materialbeskrivelse. Så det man gjør da, man går ut med en grunnundersøkelse som i all hovedsak består av to ting. Det ene er sonderinga i felt, der man kjører i praksis ymse stålstenger ned i bakken og registrerer motstand og forskjellige parametre. Det er feltundersøkelser. Samtidig vil man også ta en del prøver av jordmaterialet i forskjellige dybder, ganske langt nedover, og ta opp de prøvene og ta dem inn i laboratoriet. Da har vi mulighet til å åpne opp og se på materialet og gjøre mer direkte undersøkelser rett på det. Finne ut enda mer detaljert hva det er snakk om. Og det er typisk at man tar sylinderprøver av den typen her, da, ut i felt. På Steinkjer er det her blitt gjort. Både det undersøkelse av de prøvene her og også belastningsforsøk for å finne det her fin styrke som typisk har med hvor stor last man kan sette på jorda. Så har vi annet utstyr som måler stivhet, altså deformasjonsegenskapene til jorda, som har noe å si hvor stor last du kan legge på og hvor mye setninger da, man da kan forvente. Basert på disse undersøkelsene kommer det ut en rekke resultater som settes inn i ulike rapporter og tegninger. Det gir geoteknikerne grunnlag for å gjøre de riktige beregningene på prosjektet. Vi har gjort vurderinger på fundamentering av bygg, fundamentering av kranene som brukes i oppdraget, mobilkranene for å løfte tungt utstyr. Vi har prosjektert spunt, graveskråninger, og så har vi også gjort en risikovurdering på opptrekk av spunt i prosjektet. Det jeg jobber med nå, da, det med beregning av mur. Da går det veldig mye i Excel-ark, som Multikonsult har produsert selv, der vi setter inn de parametrene som vi får fra laboratoriet. Så tolker vi de parametrene som vi får derfra. Vi setter inn de parametrene her, og så finner vi ut hvordan må muren se ut, hvordan dybden på muren, hvor bred den må være, hvordan utformingen eller geometrien på muren må være, basert på de grunnforholdene som vi har under. Det som vi har regnet oss frem til her, hvordan det må se ut. Det tegner vi da i AutoCAD for å finne ut, for å vise hvordan det her kan utføre, det må utføres, og hvordan, sånn at entreprenør vet hva de skal, vet hvordan terrenget skal være, hvordan muren skal være. Det er enormt kompleks, og det er ikke bare lokalt i det bygget vurderingen ligger. Det er også utover grensene for bygget. Det er også det med elva, det er nabobebyggelse, det er jernbane som må ivaretas, det er utløpet til elva. Alle de aspektene må være ivaretatt. Så det er ikke bare bygget i seg selv som på en måte være godkjent. Det er alle oppveiingene rundt, samfunnet rundt, som må være vurdert og ivaretatt. Da. Ja, det er jo utrolig mye mennesker inn i prosjektet med forskjellige fagkompetanse. Ja, vi har jo alt ifra ja, og
utgraving da, av tomt, legging av kabler under bakken, betong, og så har du helt opp til kunstutvalget, kan du si, da, som har en helt annen inngang til prosjektet, kan du si. De tenker på formidling og utdeler, da. For dem så skal jo bygget bare funke. Men for at det funker, så ligger det jo veldig mye prosjektering og fagkompetanse bak. Det er komplekst, ja. Det er det. Got the feeling in your bones. Make you feel right at home. Hide it, does it well. Keep me dancing till I'm dead. Programmet presenteres av Steinkjer Bygg for framtida. Grande Entreprenør. Veidekke. Og Steinkjer Kommune. Åpen, lys og glad.